I denne videoen skal vi på et ordentlig sirkus av et eventyr, og når jeg sier sirkus av et eventyr, gjør det klart, sier jeg bare. Vi er tilbake med en ny video av The Last Dose i GTA 5, og det her er sekundene før jeg hopper fra en bru, for Dex er stein hakkegæren. Buren din, sier jeg bare, kissen er ikke frisk. Høres faktisk akkurat ut som noen av mine kompetenser skulle beskrive meg. Så om du alltid har lurt på hvordan det er å drikke busspulver, fly medlems på en militærflyplass, skyt kaniner på størrelsen av en traktor eller lag krig i stedet for kjærlighet, så har du kommet til en perfekt plass for å få deg ordentlig god underholdning. Yo, varmt hjertelig velkommen til meg til en helt ny video. Jeg er selvfølgelig til å kjøpe meg en ny bil, og se på det skjer her. Look at this whip. Cat time is gorgeous, man. Men uansett, før vi tar oss gjør det, så skal vi selvfølgelig ta oss dra til kasinet, som vi gjør hver eneste video, og skal spinne lykkehjulet, og kjøre med vin dere på den nye. Yo, what's good? Altså, hva som skjer? Hvorfor er det så mange folk her i dag? Nei, altså, hva er dere her da? Hey, yo, what the fuck? De må jo battere meg til å få de motorene heller jo. Turboen står utenfor. Altså, det her må jo være en bondes drøm. Altså, en bonde må jo bli våt i buksa av å se på det bilet her. Kom igjen nå, og på 4, 3, 2, 1. Kapinkare, boom, let's go, let's go, let's go. Spinne en gang, ok, neste, neste, neste. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen. Den spinner lenge. Jeg blir skuffet, altså, ikke for clothing, så får jeg clothing, altså, jeg vil ikke ha klær. Altså, jeg drar ut på et kasino for å vinne klær, altså. Purple camo bigness hoodie, altså, jeg drar til helvete. Men altså, jeg feller ikke en tåre for å si det sånn, det gjør ikke jeg. Jeg feller to tårer, spesielt for bilen her. Men da er det på tide å returnere tilbake til Papa Dax. Skal se hvordan det gærne oppdrag han har til oss gangen her. Så vi skal gjennomføre mission med etter First Dose, skal det samme gå ut på, I don't really know. Men i alle fall, jeg håper ikke at vi skal dra til det andre siden av kartet, hente bil, og så dra tilbake, og så bare drepe. I don't really know. Sjekk det her da. Altså, hva er det her for noe? Altså, det her er jo et sirkus! Alright, I wanna propose a toast to the newest member of our troop. Doris! Ready is me to sorry! Altså, det her er jo et sirkus! Ok, jeg vil kanskje ikke skippe det her. Dette er faktisk helt sykt. Dette er jo et sirkus. Altså, når jeg ber om et oppdrag som kan være litt annerledes, som kan være litt annerledes morsommere, så får jeg dere her. Go through the gateway. Det er båt. Altså, han tripper noe sykt, og så sjekker jeg bare maske her da. Ok, dette er faktisk litt lettis da. Man har sikkert passet her for det med det her. Ikke sant? Ja! Hvorfor ikke her? Flyende motorsykkel. Hvorfor ikke her? Sykt. Hvorfor ikke? Ja, ok, det her er faktisk litt lettest. Jeg skal innrømme det, det her er faktisk litt morsomt. Det er bare for at det er litt kult lagd. Ja, lol. Skal jeg gjennom det her? Skjer han noe kjamelien så? Altså, hva er det her for noe? Wow, det her er sykt. Det her er lettest. Wow, kom igjen nå. Åh, ja da. Og nå er vi i en go-kart. Bare syke gjerne, hva skjer på det her da? Hva skal jeg si? Hva som skjer? Kan jeg legge brei her liksom? Er det noe mer sånn gærne greier til meg? Hvorfor er det en musketer fra 1800-tallet? Jeg skjønner ikke hvorfor jeg har det våpen her, ass. Helt ærlig. Ok, følg meg nå, folkens. Følg meg nå. Jeg er syk, ok? Følg meg nå, syk. Det sagt de. Helt vilt. Og kan slutte å spåne der? Ok, nå skal jeg tydeligvis fly. Hva som skjer? Det er jo helt gærent. Altså, det her er grunnen, sånn helt seriøst. Det her er grunnen på hvorfor, ikke sant, nettopp? Og så... Og så ringer den meg. Ja, for at jeg har telefonen på meg. Sjekk ryggen av den dragen der. Har du Nordheim-dragen på ryggen? Barom, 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 barabarabam, param, param. Hei, trip survived. Og jeg fikk peng for det. Fikk 14 000 kroner bare for å overleve. Så Dex, han er syk i høve. Jævlig bra at han har med meg på laget, for jeg er enda mer sykere i høve. Så han har en garasje som heter The Freak Shop her nå. Jeg er litt usikker på hva egentlig det vil si. Om det er bare et klubbhus, eller på hva det er indie. Jeg er veldig usikker på hva akkurat det her gjør akkurat nå. Anyways, det spiller i hvert fall ikke noen rolle. Vi skal da også gjøre et nytt oppdrag. Make love, not war. Da på tide å lage love, make love, not war. Så det vi skal da også gjøre, er at vi skal ta også destroy the lab equipment. Den er grei. Ha det godt. En til her. Tror du jeg drept deg, men tror du ikke? Kjører på her. Takk, yes. Det var to kuler midt i et runde! Og det tåler du! Takk, yes. Kaster jeg bare en gang til her, tenker jeg. Det tenker jeg skal være nok. Og så kaster jeg granat. Kom igjen. Ikke bare taket da, din drittunge. Og så neste. Oi, prøv å stikke over den. Det får ikke lov til. Takk, yes. Altså, er det normalt at folk som går nesten bare i bokseren her skal tåle så mye, eller? Her var jo batteren her fast uten at jeg fikk vite om det. Kaster jeg granat her. Kaster jeg granat her. Oi. Hvor er den? Åh, hello there! Hvor er denne fyr da? Gjemmer den seg her? Ja, det gjør den ut. Og så siste den.
Faen, jeg entrer hippie-van til å sjekke til GPS. Ok, jeg tar den her. Hva skal vi nå da? Ja, vi skal ødelegge andre vans, ja. Ok. Og det må vi seriøst ha en van for? Altså, kom igjen da! Klampen i bånd! Og jeg skal ødelegge nå, ja. Aha, ok, jeg skjønner. Look at this dude. Wait till you see him. Okay, yes. Thank you. Og så siste den. Om du punkterer dekket mitt, så skal jeg love deg det at du aldri skal få lov til å se sollys igjen. Hei! Fuck ass! Og så har vi en siste her, nå ser jeg. Helt borti dit, ja! Ja, det er jo et stykke, da. Denne har vært her i hvert fall 10 år, han. Om jeg går inn her nå, så har det sikkert vært 100.000 stykker som jeg er. Den der. Thank you. Ok, vi går opp. Vi går opp igjen. Går opp opp her. Bare tager vi den. Her er den, ja. Og sisten. Kom igjen nå. Kom igjen nå. Thank you. Thank you. Og så var det en fyr borti her. Og så var det gutta boys. Til slutt. Ok, yes. Fint, jeg får bilen vår. Ok, yes. Bilen min er punktert. Fungerer som filler. Jeg driter her nå. Og... suksess. Suksess. Ja da. Easy. Enkelt. Vision passed. 20k for oppdraget. 20 freaking safe oppdraget. Alright, Gucci, make war, not love. Jeg synes at det her var jo ikke noe kjærlighet. Altså, ok, det var make war, not love, var jeg ok. Jeg tror det var omvendt. Jeg tror det var make love, not war. Alright, anyways, tusen takk for å se videoen. Ta oss og like videoen hvis du ikke har gjort det. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Snakkes vi snart igjen med en ny video. Ha det.